Stavanger, the most beautiful city in the Stavanger har ganske grått vær. Det hadde det jo store deler av dagen i går òg, med en god del regn. I dag så skal det ikke regne, men det skal stort sett være grått vær. Men solen kommer fram litt på slutten på dagen, og så skal det være sol i morgen i Stavanger. I går var det veldig varierende vær. På slutten av dagen ble det ganske fint, og i går kveld så mottok jeg denne videoen som viser utsikten fra Byhaugkaféen i Stavanger. Og ender opp med å vise Byhaugkaféen. En riktig vakker utsikt som jeg... Ja, det var vår lekeplass når vi var små unger. Det. Så denne utsikten husker jeg veldig godt, selv om det har forandret seg litt. Ha en riktig god dag i Stavanger, alle sammen. Så nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hedenskap! Og det er hedenskap. Hedenskap holdt ut. Nå begynner det stige her også. Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Nå begynner det stige her også. Det var jo sånn de jobbet under krigen nå for å finne disse her sabotørene. Hedenskap holdt ut. If you don't have any art, you're pretty much lost. Hedenskap holdt ut og utlovet vekk en del.